Gratulerer med dagen. Jeg håper dere får mange gode måltider I dag, og spiser godt, feirer og tar vare på hverandre. Det jo en sånn dag hvor det ekstra viktig med familie og samhold, så jeg håper dere får en ordentlig fin feiring. Og så det på skolen igjen I morgen, kjære barn. Og så det snart valg, så derfor jeg på Grønland for å se om jeg får lurt noen til å stemme Høyre. Det jo mitt parti. Men I alle fall det viktigste at vi bruker stemmeretten, de av oss som heldige og har den. Så husk på at vi bor I et land med et fint demokrati, og jeg skulle så indre ønske at vi, om ikke for lenge, får et sånt demokrati på plass I Somalia også. Det fortjener befolkningen. Gratulerer med dagen. Takk skal du ha. Fabian Stang.